Når vi skal derivere noe, så bruker vi denne notasjonen her. Vi skriver f derivert av x, når vi skal derivere f av x. Men vi trenger en notasjon for å antiderivere au. Og den antideriverte til f av x, det skrives på den måten her. Eller alle de antideriverte til f av x, det skrives som det her. Vi har tre ting her. Det første er et såkalt integraltegn. Det vi skal finne alle antideriverte til, det kalles for integranden. Det er den funksjonen som vi skal jobbe med. Og det siste symbolet her, det kalles for en differensial. Og ofte så skriver, eller som oftest så skrives det som to bokstaver. Her så har jeg brukt d og x. Så det er en differensial med hensyn på x. Men det må ikke forveksles med d ganger x. Dette betyr ikke d ganger x, men det er et symbol. Det vil si det er et navn med, eller et ord med to bokstaver. Så i og med at denne dx-en, eller differensialen her, den skal behandles som et symbol, så pleier jeg å skrive dx som sammenhengende. At jeg prøver å holde denne x-en litt nærme den d-en, så skriver jeg det med sånn kursiv. Da er det på en måte litt lettere intuitivt å se at dette her, det er et symbol. Det er ikke d ganger x. Et sånn et differensialsymbol forteller hva vi skal antiderivere med hensyn på. Når det står dx, så betyr det at f av x skal antidereveres med hensyn på x. Og det er nyttig hvis vi for eksempel har et uttrykk med to variabler, for eksempel x og y, og vi ønsker å antiderivere kun med hensyn på y, så vil vi skrive dy her. Eller motsatt med x. Så hvis vi har en funksjon, stor f av x, og vi sier at hvis vi deriverer stor f av x, at vi da kaller den nye funksjonen for liten f av x, så har vi følgende. Da har vi nemlig alle de antideriverte til liten f av x, som det her betyr, det er stor f av x pluss c. Og i stedet for å si antiderivert, så kan vi si, og vi skal som oftest si, integrale. Hvis jeg gjør integrale av f av x, dx, er lik stor f av x pluss c. Og dette integralet her, det er et ubestemt integral. Og det kalles et ubestemt integral, fordi vi har denne c-en her, som ikke er bestemt i utgangspunktet. Det kan hende det er en opplysning, en oppgave, som gjør at du er i stand til å finne ut hva denne konstanten er. Men i utgangspunktet, når vi finner alle de antideriverte, så har vi en ubestemt konstant. Så dette her, det kalles for et ubestemt integral. Fra derivasjonsreglene, så har vi en regel som gjør oss i stand til å derivere polynomer. Så derivere x i n-te ledd. Og den regelen, den ser sånn ut. X i n-te derivert er lik n ganger x opphøyd i n minus 1. Og vi har en regel for å integrere x i n-te og finne alle de antideriverte til x i n-te. Og den ser sånn ut. Så vi ganger foran her med 1 delt på denne eksponenten, pluss 1, ganger x opphøyd i 1 pluss 1, og pluss c til slutt. Vi kan ta et eksempel på det her. 3x i andre pluss 4x derivert. Da var det jo å ta denne eksponenten, gange foran. Så vi får, dette tretallet, det følger bare med på lasset. Så får vi ganger 2, og det er det totallet her, ganger x opphøyd i 2 minus 1, som blir 1. Og neste ledd, vi kan derivere ledd for ledd. Vi har pluss 4 ganger,
Og så har vi jo egentlig i første her. Og det kommer ned foran. Det, så vi ganger med 1. Og så ganger vi med x opphøyd i 1 minus 1 som er 0. Og x i nullte, det blir jo 1. Så vi kan regneskrive det her litt. Og så får vi 6x pluss 4. Antiderivering, eller vi kan regne ut integrale av det samme, og se hva det blir da. Så vi setter opp integrale. Her kan vi integrere ledd for ledd, akkurat som ved derivasjon. Og det tretallet, det følger også bare med på lasset, akkurat som ved derivasjon. Så det tretallet, det kommer opp her. Og så er det ganger med x opphøyd i andre, står det her. Men vi ser at denne eksponenten skal øke med 1. Og så skal vi ta 1 delt på den eksponenten som er økt med 1. Så vi skal gange med 1 delt på 2 pluss 1. Vi kan skrive det her. Og så har vi x opphøyd i 2 pluss 1. Neste ledd, der har vi 4. Det følger med. Ganger 1 delt på, vi har jo x i første her. Så 1 pluss 1 får vi da her. Ganger x opphøyd i 1 pluss 1. Pluss c på slutten. Og hvis vi regnskriver det her på samme måte, så får vi x i tredje pluss 2x i andre pluss c. For å kunne bruke denne formelen for å integrere x i nt, så bør en kikke litt på en sånn her liste med regler for potenser og røtter. Det virker litt voldsomt kanskje å smelle opp den her, men det som spesielt vil henlede oppmerksomheten på, det er den her. Den kan være lett å glemme at a opphøyd i minus n, det kan skrives som 1 delt på a i nt. Det er en fin regel å bruke. Og forresten, alt det andre her er greit å gå gjennom. Ta en liten repetisjon på det, for å få god nytte av de reglene vi har i antiderivasjon. Så det som står på toppen her, hvis jeg skulle være usikre på hva det her betyr, her står det at bokstavene, eller variablene, a, b, n og m, det er positive reelle tall. Det er alle vanlige tall som er større enn 0. Og denne k-en her, det er et naturlig tall. 1, 2 og 3, og så videre oppover. Så gitt at de er definert sånn, så skal alt det her stemme. Hvis du er usikker på noe av det her, så må du spørre en lærer. Jeg må sikkert lage en video på det her. Det kommer nok etter hvert. Ellers jeg kan jeg legge til en regel på slutten her, som har med integrasjon å gjøre, eller antiderivasjon, som sier at vi kan antiderivere ledd for ledd, og konstanter følger med på lasset. Den går, i stedet for å si det så uformelt, så kan jeg sette det opp, sånn at den ser hva det betyr. Vi har her at hvis stor f derivert av x er lik liten f av x, og g, stor g av x er lik stor g derivert av x, er lik liten g av x, og a og b og c er konstanter, så har vi det her, nemlig at integrale, eller det ubestemte integrale av denne summen her, a ganger f av x pluss b ganger g av x, der er det sånn at vi kan integrere ledd for ledd, og få a ganger stor f av x pluss b ganger stor g av x pluss c. Det er sånn at hver gang vi
integrerer eller antideriverer, så får vi en sånn en pluss c, og da vil en kanskje tro at det kommer en c ut av å integrere a ganger f av x, og så får vi en ny c når vi tar b ganger g av x. Men de to konstantene, de kan vi bare slå sammen og kalle summen for de for en ny konstant, som vi bare kaller for stor c. Så det går greit.